Hva forventer Kronprins på her av kveldens konsert? Jeg tror det blir veldig fint, jeg. Hvor er det dere fra? Ungdomsavisa.no. Ungdomsavisa.no, ja. Så bra. Har Kronprins på her noen favoritter? Fra dagens program? Nei, jeg tror det blir en fin konsert her, med mange forskjellige fine innslag. Jeg har ikke noen spesielle favoritter, men nå må vi nesten gå inn. Takk! Yes!